For 10 år siden sto Mats Austdal for første gang på scenen som Per Gynt ved Gålåvatnet. I år han tilbake og har blant annet fått med seg Anne Dahl Torp som mor Åse. Og så kommer du ut her. Har du sett den igjen din egen noen gang? De godt i gang med prøvene på Gålå. Om en og en halv uke må alt sitte. Har du sett den igjen din egen noen gang? Det en stor ære å få lov til å komme tilbake og gjøre dette her igjen. Vi et lite team som har vært her før, men så det veldig mange nye. Bokstampen! Stangenes! I samme stund så at vann om oss! Plasket da! Det 10 år siden Mats Austdal sto her på scenen som Per Gynt for første gang. I år har han fått med seg Ane Dahl Torp som mor Åse. Og så har han knekket nakken. Ikke ryggen brutt. Jeg har blitt spurt en gang for noen år siden, men da kjente jeg sånn... Nei, vet du hva, den klarer jeg ikke enda. Men når Erik spurte meg nå, så kjente jeg, vet du hva, nå har jeg alderen eller det som trengs på innsida til å gjøre den. Det der første linjene så ikoniske. Per, du lyver. Det liksom noe man, det føles litt som sånn, å skulle si ja, vi elsker høyt, eller det så ekstremt kjent. Min sønn heter Sigurd, så jeg måtte si noen sånn, Sigurd, du ljuger! At jeg må gå via liksom, faktisk eget liv for å komme bort fra liksom, det ikonet og inn til noe som kjennes ekte. Det var en drønn å høre, og jeg gir den svetteste som vil danse i sandens vannfeisning med kyn og øre. Gud, trøste meg.